Gått opp til veggen der. Ser av litt dansesteg og sånn. Tora var litt nærmere av skade. Herre går bra med å gjøre seg. Det starter når dere klare. I sit and wait. Does an angel contemplate my fate? And do they know the places where we go, where we're gray and old? Cause I've been told that salvation lets their wings unfold. Cause when I'm lying in my bed, thoughts run through my head, and I feel the love is dead. I'm loving angels instead, and through it all, affection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, I'm wrong. I know the love won't break me. When it comes to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. When I feel weak and my pain walks down a one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. And as the feeling grows, she brings flesh through my bones. And when the love is dead, I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And down the waterfall, wherever it may take me, I know the life won't break me. When it comes to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Johnny, du kan begynne. Ja, nå ble jeg veldig glad. Det var utrolig moro. Jeg ble tatt med på en reise i sangen. Jeg synes også var artistnavnet ditt, da kler jeg. Og dere var nervøse, dere surret dere til på refrenget første gangen. Og så når dere reiser dere igjen andre gangen, det synes jeg det er helt topp. For det er en utrolig viktig egenskap. Og du og når du kom i gang, vakkert. Bjørte. Syng, Tor. Syng mye bedre enn sist. Så veldig, veldig bra vei. Klart dere bommer på refrenget. For meg legger det demper på den store entusiasmen. Men absolutt bra, spesielt bra for dere. For meg blir det et minus, i og med at det er en duett. Og så er det en dame der, Tor. Du synger med en dame. Da må du flørte litt og spille litt bra. Dere stod veldig skuttrykk. Det var en vegg mellom dere. Dere så ikke ut som hun var ditt, egentlig. Men mye bra. Ja, når jeg har en publikum, så gjør det at de var i hvert fall fokusert på noe. Så det var positivt. Jeg synes det er bra, Tora, for jeg synes du er bra på å uttale den slags. Så du har en fin jobb på det da. Og Linn og kommer i gang etter hvert. Jeg er imponert over at dere klarer å hente dere inn igjen. Da får kunne man slite, så det var veldig bra. Men klart litt små skrøver. For meg så var det fantastisk å høre dere hver for seg. Sammen var det ikke bra. Så jeg gleder meg til å høre dere synge alene. Flott, gi det en stor takk.